Og blir det noe av Monsen da? Alltid skal han somle før vi kan komme av sted. Monsen, nå får du komme da, nå går vi. Ja, bare gå dere. Jeg kommer straks efter. Skal bare pakke sekken først. Nei, nå har jeg visst blitt rar. Lukter jeg ikke nykokt forekål her ute på vidda? Er det ikke det jeg kjente? Forekål? Ja, Bjellands forekål. Det beste jeg vet på fjellet. Og se her. Ikke har jeg glemt appetittvekkeren heller. Bjellands cocktailsild. Og dessert har jeg også med. Bjellands pærer og plommer. Kan de forstå hva vi skal tilbake til hytta for, når vi så lettvint og greit kan tilberede lunsjen her ute i solen? Nå ringer jeg på de andre. Bjellands hermetikk er den ideelle påskeproviant. Ferdig mat, lett å tilberede, sunn og nærende kost.